verste medarbeidersamtalen jeg noensinne har vært på hver dag. Velkommen til medarbeidersamtalen. Tusen takk. Hva vil du si de sterke sider som kommer godt med jobben? At jeg står opp ganske tidlig om morgenen, så jeg får gjort en del. Ja, det vi andre kaller midt på natten. Det helt riktig. Eller nachspiel-tid for noen. For noen, ja. Det helt riktig. Ja. Men er det noe vi burde vite om deg, som vi ikke vet, noen uvaner? Jeg tror jeg har ganske mange uvaner, men det ser ut som du tenker på noe helt spesielt. Jeg har jo sikkert ganske mange uvaner, altså. Dette at du, Donald Trump, tror at du var jagerpilot. Det er jo flytt F-16. Jeg har sittet i baksetet og for så vidt hatt spakene. Men det var nok han som dro den historien litt langt. Og så tenkte jeg da at ja, i stedet for å bruke masse tid på å korrigere historien, så skjønner jeg sikkert at det ikke stemmer, men det gjorde den jo da åpenbart ikke. Men jeg er veldig glad i å fly. Du har fortsatt en bil som nå er bra. 20 år gammel? Å nei, den er mye mer enn det. Den er fra 86. Og den har sitt eget navn, er det forstått? Absolutt. Hun heter Babette. Så Babette er en veldig søt dame. Aldrende dame, vil jeg si. Lever nå det gode livet på landet. Har du lest Babettes gjestebud? Nei. Da kan jeg anbefale deg å gjøre det. Så har du fått litt klassisk litteratur med deg også på veien. I utenrikspolitikken så er det jo egentlig begivenheter som styrer mesteparten av det som foregår. Mener du at det er mulig å gjøre det mer systematisk? Ja, begivenhetene styrer jo, men samtidig så er det helt avgjørende at du har en linje og en plan for hvordan Norge skal manøvrere i det kaoset som er i verden. Så det må man gjøre systematisk, og det føler jeg jo at vår regjering gjorde. Mm. Og hvis du da skulle se på den nye regjeringen, hva synes du, hva vil du mene at du skal utfordre dem mest på? Ja, det viser seg jo da at vi må utfordre dem ganske mye på sikkerhetspolitikken, på europapolitikken, og for så vidt også på forsvarspolitikken. Og det ligger jo alt under vårt ansvarsområde nå. Og veldig uklart hva de har tenkt å gjøre med Norges forhold til EU. Mm. Som utenrikspolitiker, det går i språk. Jeg snakker vel engelsk ganske greit, og så prøvde jeg å friske opp fransken litt. Får du høre på fransken? Nei! Det her er et utrolig sleipt. Det her er faktisk den verste medarbeidersamtalen jeg noensinne har vært på med deg, Anna. Oui. Sjømappel Ine-Marie, oui. Ine-Marie er jo liksom sånn, når noen bruker begge navnene, så er det noen som er ganske sinnet på meg som regel. Ja. Ja. Så når du av og til bruker Ine-Marie, så blir jeg litt sånn... Jeg synes du har alt for mange navn, men det er stokker rundt på de her tingene, så det er egentlig ofte det beste. Ja, det er egentlig ofte det beste, sant det. Ja, oui. Det er sånn. Ja. Kan du få gi meg noen tilbakemeldinger? Hva synes du egentlig om meg? Hva ønsker du å gi meg tilbakemeldinger? Du snakker jo av og til ganske mye, men det gjør jeg også, og det er jo sånn det er. Men du er en god sjef. Så kan du jo selvfølgelig bli hissig også, men du er ikke langsint. Og det er ganske fint, egentlig. Så jeg vil si gode lederegenskaper. Mm. Tusen takk for samtalen. Du har et par forbedringspunkt, tenker jeg. Ja. Jeg har absolutt det. Yes.